Vi har nederst til venstre på worldien kongen. Det Gamers Legacy Insider som akkurat slo ut Eiki. Og dere som ristet på hodet og trodde at det aldri kom til å skje, dere tok feil. Eiki ikke unbeatable. Merkelig nok. Mens motsatt hjørne har vi Team Digital Brilliance sin Odd. Og Odd en, han en community core, vil jeg si. Han engasjerer seg veldig mye i community. Vi har blant annet spilt masse fun games, custom games og så videre. Blood Marathon, og han alltid med på det, liksom, så. En stjerne i community, vil jeg si. Mm. Og det er jo... Jeg tror de fleste egentlig vet hva... Vet om Odd, eller har hørt om Odd, da. Odd som du sier, veldig kjent. Mm. Det han veldig kjent for også, det går 14-14. Og det ble 14-14 mot Thatcher først. Så jeg velger å gå den grådige stilen, mens Odd går for den litt mer aggressive, busty stilen. Ja. Med 3 drones på 1 long distance patch. Det sånne småting som irriterer meg, ass. Det jeg lover deg, det som har 1 mindre worker. Hvis dere gjør dette i deres games, dere som ser på, ta fix det med en gang. Det sånne småting som faktisk har mye å si. Spesielt med tanke på at det en mirror matchup. Så... Speed blir startet, kommer til å komme et bailing nesten nå veldig snart også. Så vi ser hva Cyper kommer til å gjøre med dette. Du jo Zerg, så nå må du coache meg litt grann her. Må jeg coache deg plutselig? Det meste av min coaching går for folk som dårligere enn meg selv, og da pleier jeg å gå etter mechanics. I stedet for å gå på strategispesifikke strategier. Strategispesifikke strategier. Det var et fint ord. Sånn at dette her, jeg har ikke noe imot dette her. Jeg liker lange macrogames. Og det jeg liker med dette her, det det at han nå ikke går fullt ut all in, men prøver å straffe Scyther for å gå hatch first. Og prøve å skaffe seg en fordel tidlig i spillet. Der ser jeg at han må trekke seg, mister en segling der. Men tok også en segling, sånn at det skjedd en for en foreløpig. Men dette et veldig stort signal når Scyther ser at det kommer links inn, og links trekker seg med en gang. Da vet du at det Bailing som kommer bak det. Så det skal bli spennende å se Micron til Scyther her, men han gjør det riktig, altså. Han setter to queens på rampen, og bare venter det ut. Han har en spine på toppen. Speeden hans blir snart ferdig. Mm. Og ja, speeden til Odd er jo ferdig fra før av. Ser vi en sergling lurer seg, og får faktisk... han får jo tatt ut Natural Expansion der, sånn at det han kunne gjort hadde jo bare vært å... ikke bygget mer links, og bare... dronet opp. Men nå har jo han bygget masse links, sånn at han kan jo ikke angre det akkurat. Nei, han kunne aldri ha defendet denne naturalen her, og det visste Scyther. Han skjønte med en gang at det var 14-14. Så lenge han kan holde mainen sin, så har han egentlig bare mistet Thatcher. Han har beholdt alle dronesa sine, han mistet ikke noe mer enn det, kan man si. Mm, men nå er jo de på nå er de ganske likt, egentlig. Odd har tidligere hatchery, like mange droner. Ja, rett og slett. Odd leder. Ja, det er ganske likt. Det er ganske likt i det gamet her. Så det skal bli et spennende game. Få se om Odd tar de riktige avgjørelsene. Vi har sett den har kjørt på noen blunders før. Kommer til å gjøre det i dette gamet. Oh, mister en bailing til en ling der. Mister enda en bailing til en ling. Han er helt avhengig av at disse bailingsa overlever. Oh, mister enda en bailing der! Bra utført av Scyther dette her. Det virker som at han har kjørt litt ling-bling-mikro før. Merkelig nok. Ja, han gjorde vel det for å komme seg opp til Grandmaster. og nå er det plutselig Scyther som har... fått overtaket på aggresjonen, virker det som. Nå er det han som er frem på å gjøre ting. Og holder nesten på til å miste en... ja da, men ganske bra trades der fra Odd, faktisk. Ja da. Han trader even, og han vil få opp sin natural før Scyther har fått opp sin, så han er fortsatt i en decent posisjon her, altså. Og sjekk på supply lead. Den er faktisk ganske brukbar.
Ja, Odd spiller bra dette gamet, altså han gjør det. Han har gjort veldig mange bra valg, han trakk når han burde trekke, han expandet når han burde expandet. Han hadde akkurat nok bailings til å holde counter-aggression til Scyther. Han har kanskje litt for mange serglings. Og det vises også i drone-counten. Han leder nå bare med én. Kunne ledet med flere hadde han bare kuttet ut litt av de serglingsene. Nå får, virker det som at han får bruk for de da, likevel da, med tanke på ja, da, altså, ja, det blir snart flere. Det er mange Zerg som tenker sånn, ok, nå har de stabilisert seg litt, jeg slenger ned til Roach Warren og starter pluss en attack på Roachene mine. Men jeg tror Odd har gjort et veldig smart valg her ved å gå for ene upgrades med tanke på at han har såpass mange links til overs. Åh, men her kommer det et stort bailing-angrep fra Scyther. Vil Odd være klar for det? Det er ingen spine. Jo, der er det. Det er også faktisk en spine der. De der serglingsene kommer til å dø! Dø, serglings! Dø! Og flere bailings kommer inn her for Scyther. Til å miste droner, mest sannsynlig. Med mindre han er solo. Ja, med mindre han er solo. Han er solo, så... Det er masse flommer med serglings her på Scyther. Tar ned alle dronesene på natural. Et par skadede drones vil også dø, ser det ut som. Litt bailing macro her, men Scyther. Han er utrolig forsiktig med serglingsene sine. Ja, og med det så blir det GG. GG etter å ha drept 23 drones og 64